Og jeg tror at det viktigste som vi tar med oss fra denne rapporten for det første den entydige konklusjonen om at det ingen juridiske hindringer for Norge mot å signere atomvåpenforbudet. Og de som har suttet på bakbeina i denne prosessen kan rett og slett ikke lenger gjemme seg bak den argumentasjonen. Det i tråd med det som SV har sagt tidligere, men vi veldig glad for å få det slått fast så tydelig fra autoritativt hold som denne rapporten. Og så er det da krystallklart at man kan ikke gjemme seg bak de juridiske formuleringene, og da må motstanderne av forbudet gå et skritt videre, etter vår mening, og faktisk argumentere for at de mener atomvåpen er en viktig og god strategi for vår sikkerhet. Og det må vi fortsette å utfordre dem på. Den andre tingen som vi tar med oss fra denne rapporten, det er at å gjøre ingenting er også å ta et tydelig standpunkt. Og som rapporten sier, så det å stå utenfor denne prosessen, det er ikke å være nøytral. Det er å ta et standpunkt for en verdensorden, hvor makt er viktigere enn rett. Og det er farlig etter vår mening på sikt for et lite land som Norge. Og regjeringen som vi har i dag velger nå en kurs hvor man omfavner atomvåpen. Og det er en kurs som bryter med Norge sine tradisjoner, etter vår mening. Og så forsøker jo Høyre og Fremskrittspartiet å fremstille det som om at det er nå to prosesser som går i hver sin retning. På den ene siden, den useriøse og uansvarlige forbudsprosessen, som løper av langt og går i en retning. Og på den andre siden, liksom de ansvarlige og voksne, som går skritt for skritt mot nedrustning. Vi vet jo at det er tull. Avtalen er et steg videre der ikke-spredningsavtalen kom til kort. Og vi vet også at forbud har fungert før, da har vi sett i prosessen rundt klasevåpen og landminer. Og der så vi betydningen av press fra verdenssamfunnet mot de landene, og hva det hadde å si, og land med da, landminer og klasevåpen ble med på konvensjonene og startet arbeidet for å fjerne våpnene. Og nettopp på grunn av den erfaringen som vi har, og fra den rollen som Norge tok i disse prosessene historisk, så mener vi at Norge igjen må ta en lederrolle. Så er det jo interessant hva denne rapporten kommer til å si for den politiske debatten fremover. Vi tenker at gitt at det juridiske er så tydelig avklart nå, så er vi jo, som det også har blitt sagt tidligere, på et vis tilbake der vi startet. Dette spørsmålet handler om politikk og om politisk vilje. Og det er bra, for at i politikk så går det an å få til ting. Spørsmålene som vi må da stille oss, det er hva er det som er best for å ivareta Norges sikkerhet? Å stå utenfor atomvåpenforbudet, eller å nå finne ut hvordan Norge bør tilnærme seg det her for å kunne signere. Vi tror ikke at det da er klokt å legge ned alt det viktige arbeidet med kunnskapsinnhenting og forskning på de humanitære konsekvensene av atomvåpen. Vi bør heller videreføre det og fortsette å investere i denne prosessen. Og gjenoppta det viktige arbeidet som Norge en gang var en pådriver for. Så tror jeg det blir viktig fremover at vi igjen finner sammen igjen i det flertallet som vi faktisk har på Stortinget. Som inkluderer faktisk alle partiene, bortsett fra Fremskrittspartiet og Høyre. SV vil ta initiativ til at det flertallet igjen kommer sammen, sånn at vi kan bli enige om neste skritt. Alle partiene, bortsett fra Høyre og Fremskrittspartiet, har stemt for denne utredningen som kommer i høst. Alle de her partiene var med på formuleringen i 2015 om at Norge må innta en pådriverrolle i det videre arbeidet med mål om å lage et juridisk rammeverk som innebærer et forbud mot atomvåpen. Og det gir klare forpliktelser og føringer for alle de partiene. Og siden Stortinget vedtok det her da, så har jo en avtale blitt framforhandlet uten at Norge var med i det arbeidet. Og vi vet nå og kan konstatere at det er ikke noe juridisk i veien, det er ikke noe hinder for at Norge skal kunne signere denne avtalen nå. Men uavhengig av det så bør alle kunne være enige om at Norge må forholde seg til avtalen. Og vi kan ikke med vår historikk, vår humanitære tradisjon, velge å stå på sidelinja til denne viktige prosessen. Så derfor er jeg nå spent til å lytte til hva AUF og hva Venstre sier, og vi ser frem til et videre godt samarbeid i dette arbeidet, både i høst og utover neste år. Takk.